Hei, jeg er Stig i Stig og Stein. Heldigvis blir vi aldri utlært, og når vi har en liten motbakke, er det kanskje nettopp påfyll inspirasjon vi trenger for å ikke stagnere. Og da får vi ta turen til BI da, og nettopp ta en prat om det. I dag, professor Bendik Samuelsen. Jeg står i heisen med en ny professor, Bendik Samuelsen. Velkommen! Takk for det. Du påstår faktisk at vi ikke gjør som vi sier. Nei, for hvis vi hadde gjort det, så hadde vi jo omfavnet alle innovasjoner og alle nye ting som vi blir servert hver eneste dag. Ja. Og virkeligheten er jo at det gjør vi jo overhodet ikke. Men la oss nå si at du har rett. Dette har jo du forsket på, så dette vet jo. Men hjelp oss da. Greia er jo den at når du lager nye varer og tjenester, så tenker du på alle fordelene som ditt merke gir. Ja. For å få til dette, så må du vite hvilke signal er det som setter i gang vanen min, og derigjennom gir meg den belønningen som du har i ditt merke. Ok. Hvis vi skal lykkes, hvordan gjør vi dette da? Har du et eksempel? I julemåneden så spiser du mye julemiddag. Ja. Mye fett. Oh yeah. Hva får du da? Jeg får kulemage og tette rør. Tette rør, ja. Ja, det gjør jeg jo. Ok. Tette rør er signalet. Ja. Hva gjør du da? Plumbo, selvfølgelig. Riktig. Og hva får du da? Da får jeg åpne rør igjen. Riktig. Kulemaven har jeg fortsatt da. Unngåelig. Unngåelig. Så det du sier er at hvis vi forandrer på for mye på noe av dette, hvis plumboen skal brukes på en annen måte, så ryker rutinen. Ja. Eller den har en annen type funksjon. Ja. Så henger det ikke sammen lenger. Det er det som Nettopp. Poenget ut. Dette var oppklarende, Bendik. Tusen takk skal du ha. Var hyggelig.